Da sier jeg at jeg sitter her med Morten Nore, som er daglig leder i Moss Transportforum. Morten, kan du si litt om Moss Transportforum, historien om det? Det kan jeg jo prøve på. Vi, ut fra det vi har av papirer, så er vi i gang på midten av 30-årene. Som var første gangen at noen begynte å tenke på at kanskje vi skal samarbeide. Og så holdt vi vel på med det i det skjulte, tror jeg, for jeg har ikke finnet noen særlige dokumenter etter det. Men så kom jo da etter krigsmobiliseringen, så fant vel også det offentlige ut at det var vanskelig å få tak i lastebiler og få flytte gods og folk i krigen, 2. verdenskrig. Og i 1961 så kom det en liten notis på at man ønsket å samle de fleste store bilene i egne grupper. Og da begynte noe som heter transportsentraler, og den finnes det mange av fortsatt, og det var stort sett transportsentraler i alle byene på 60-tallet. Og Moss Transportforum også het transportsentralen Moss tidligere, og det var aksjelag. Alle gutta som var med hadde en andel hver seg, og levde på det at de fordelte litt gods, og at de samarbeidet på det med faktureringer og sånne ting. Akkurat, akkurat. Hvor mange biler har dere nå i dag, og hvor mange sjåfører? I dag så har vi fast rundt en 85 biler som går, og det er vel da rundt en 90-95 sjåfører. I sesongen, som vi også dekker opp med en del asfalt og en del asfaltkjøring, og altså veivedlikehold, så tar vi vel inn en 60 biler til på det beste. Ja. Så da er vi oppe i 120-130 biler, og kanskje oppe i 170 sjåfører. Det er litt å holde styr på det. Det er både litt å holde styr på, og det er litt å klare å skaffe gods nok til også. Så det er liksom to greier med det. Ja. Hvor kjører dere sånn grovt regnet? Nei, vi har jo sagt at hjemmeområdet vårt er rundt Oslofjorden. Så vi dekker jo alle altså ned til Telemark, Vestfold og Gamle Østfold, Akershus, Bærum og den biten rundt det. Så rundt Oslofjorden har vi daglig dekning på grunn av kjøre- og hviletid og arbeidstider, så er det jo litt en begrensning hvor langt vi kan nå. Men vi har også biler som går Hedmark og Oppland. Jeg er fortsatt på de gamle fylkene, for de er jo snart tilbake. Hedmark og Oppland, og vi dekker egentlig hele Norge med samarbeidspartnere som driver på nesten samme måte som oss. Ja, for jeg synes jo det at jeg ser jo lastebilene deres overalt samme hvor det er. Ja, det, vi har en del, vi har vel en 45-50 biler som er satt opp med reklame på skapene, og de syns godt. Vi hadde en testing den gangen vi bytta logo, da fant vi ut at Norge er veldig glad i rødt, hvitt og blått, og da ble logoen i rødt og blått, og så ble bakgrunnteppet i hvitt, så det har gått greit. Ja. Så det syns. Når dere driver med transport, hva er det dere kjører? Jeg har vel egentlig vært veldig stor i munnen der og sagt at vi kjører alt. Så fikk vi spørsmål om å kjøre noe fra Spania opp, som vi måtte si nei til. Og da har jeg sagt at vi kjører det meste. Så vi har kranbiler, vi har krokbiler, vi har distribusjonsbiler, vi har semitrailer, og vi har bil og hengere. Så vi driver stort sett med alt, og det vi ikke har selv, det har vi samarbeidspartnere som hjelper oss med, enten fra Moss, eller Sarpsborg eller Fredrikstad. Ja. Du nevnte i sted det med sesongen og asfalt, og er det et stort marked? Det er et stort marked for oss. Jeg tror det året vi hadde det beste er vel 5 år siden, og da kjørte vi faktisk over 500 000 tonn med masse. Det var den tiden man var glad for at det var veivedlikehold. Ja. I år så har staten kuttet ned 660 000 tonn. Det er ganske mange biler, så det er ganske mange meter med svart asfalt. Så det er sikkert noen som sitter på Stortinget og synes at veiene er gode nok. Da skal de liksom spare inn på det da? Da er det en måte å spare inn på, og så ser vi at de kanskje må bruke penger likevel etter de tragiske flomtilstandene vi har hatt de siste månedene nå. Ja. Så penger får nok bein å gå på uansett, men vi vet vel vi som kjører langs veien at vi trenger veivedlikehold. Og jeg hørte etterslepet var en 15-20 milliarder, så det er nok å putte penger i. Ja, det er det virkelig. Men hvis vi tenker litt fremover, Morten, fremtiden for dere, hvordan ser du på det? Nei, det som er spennende, vi kjører jo i dag med dieselbiler. Vi har noen elektriske varebiler som vi har testet ut, og ser at det fungerer greit, som de går på Oslo. Så ser vi jo da at alle skal over på elektrisk.
Jeg søkte om 55 ladeplasser til lastebiler her for noen måneder siden. Og så fort er det ingen som har ringt meg fra noe elselskap tidligere, men bekymret over at vi hadde bestilt bilene. For det er ikke strøm nok i området her i det hele tatt. Så vi har satt en konsulent på den saken for å sjekke ut litt om hva vi kan få av strøm, og eventuelt når. Og vi har vel hørt rykter om at 2030-35 er det tida vi har muligheten til å få strøm til å lade det vi har av biler som går fast herfra hver dag. Ja. Men et, for å si et ord, biogass? Ja, nei, det var jo, det trodde vi jo også var en greie, så vi hadde faktisk en biogassbil nå på, skulle ha på prøve. Men så var jo, hadde jo en miljøminister som var ute og sa at biogass var ikke noe satsingsområde. Vi vet jo ikke hva de har tenkt å satse på, men biogass skal i hvert fall ikke det vi satser på da, når vi vet at det ikke er helt rent, og at det ikke vil bli brukt som en av de rene kildene. Men enn så lenge så burde det vært en av de beste kildene som er. Ja. Vi har jo også, vi kjører jo med Euro 6 i dag på alt av biler, og vi har jo en diesel som er HVO 100, som også er en biodiesel. Ja. Men det også har vi jo sagt at det skal vi ikke ha, så den har vi, den har priser om ca. 10 kroner dyrere på literen på grunn av avgiftene. Så det er miljøet prater dem om. Vi skal elektrifisere da Nordsjøen for at vi skal flytte da forurensningen lenger nedover i Europa. Og det er vel faktisk en av partiene som har sagt at det er bare en jordklode, så om du forurenser i Norge eller om du forurenser i Tyskland, det er samme elendighet da. Ja. Sånn helt på tampen, hva, hvis det sitter noen hjemme nå og trenger transport, hva gjør det? Jeg tar jo telefon hele døgnet, så de kan ringe meg. Kona er ikke så glad når vi ringer på natta, men Moss Transportforum stiller opp, og vi har budbiler som kjører av gårde natterstid, helger og når som helst. Så vi står i katalogen, så det er faktisk bare å ringe. Da får jeg bare ønske deg lykke til videre. Tusen hjertelig takk.